en til. Professor, du skal kaste ting oppi den. Naturligvis. Jeg skal kaste ting oppi den her. Først kaster du Skoene mine! Nei, ikke skoene dine. Frakken da! Nei, ikke frakken. Hva skal jeg kaste for noe da? Søppel. Søppel. Naturligvis skal vi se. Mine damer og herrer, her har vi da noe fint søppel. Men dette er ikke noe støtte, det er ikke fint søppel, det er en stygg søppel. Her har vi da en boks. Dette var tidligere en boks med masse deilig brus inni. Deilig cola. Deilig cola, det er helt korrekt. Men den skal vi ikke ligge rundt sånn og sånt. Nei, jeg kan ikke det. Det er stygt. Det er helt korrekt. Derfor skal vi resirkulere den, så vi får en helt ny boks. Så må du kaste. Har du sett? Åh, så brus inn i dag, gitt. Raper så gitt, det er ikke bra. Mange aviser. Hvorfor da mange aviser? Ja, men vi har... Du har rett, det er mange aviser her. Nei, det vil vi ikke. Vi vil opp i dem. Vi vil klatre i dem. Du vil klatre i dem? Ja, det er helt klart. Vi vil jo selvfølgelig klatre. Men, la meg se. Nå putter jeg noen aviser oppi her da. Skal vi gjøre det? Er det det du vil? Skal jeg putte dem oppi der? Hæ? Hva skjedde for noe nå da? Har du sett på maten? En avis, da, gitt. Interessant avis også, skal du se det? Hva da? Hva da? Hvilket tre? Men, denne her skulle jo egentlig bli til et tre, da. Avisa kan vel ikke bli til et tre? Det må da du skjønne, som er professor. Ikke noe fint å klatre heller, tror jeg. Du kan ikke klatre avisen. Ikke klatre avisen. Du skal lese den. Ja visst, lese, skal vi se. Men, vet du hva? Det er helt utrolig, dette er et mirakel. Vet du hva som kom ut av min maskin? Oi, sånn, vet dere hva som kom ut av min maskin, mon tro? Ja, en avis. En avis, her skal vi se. Vet du hva som kom ut av maskinen, eller? En avis. Ja, det er helt klart det kom en avis ut av den. Men Bladen. Men det var morgendagens avis. Skal vi se. Oi, dette var fint. Vet du hva som står her? I morgen kommer Mette-Marit. Det er helt korrekt. Mette-Marit skal besøke Greverud kjøpesenter. God dag, deres vakre Mette-Marit. God dag, min kjekke professor. Det er nemlig ganske kjekk og klok, eller det? Mette-Marit, vil du kanskje ha et lite stykke bløtkake? Har du lyst på det? Skal vi se, jeg skal finne frem til det. Ja, tusen takk, min kjære kjekke professor. Det vil jeg gjerne ha. Skal vi se. Ja, jeg ser Mette-Marit, hvor vil du være nå da? Der var du, ja. Ok. Kanskje vi skal fortsette nå? Meg. Fortsette med å rydde, kaste og resirkulere. Ja, nettopp, ja. Det er det. For nå tørker vi med det. En BH. Og en truse. Men den er ikke min. Det er fint. Den kan bli fin, ja. Hvis vi putter det inn i min maskin, skal vi se. BH til meg, ja. Jeg har mistet mye bare for det. Putter vi BH oppi der, skal vi se.
Han trenger det ikke, da. Jeg kan putte ned der. Skal vi se. Og så må vi... Det var utrolig. Har du sett? Nå er jo jaggu med truser og BH. Nei, men se på denne, da, gutt! Se på denne! Blekefil! Veldig fin! Du ser ut som en påskekanin. Påskekanin, liksom, da! Ja. Men jeg får vel kanskje prøve å resirkle noe mer, da. Skal vi se. Putti den oppi der. Skal vi se. Og så her har vi da. Se her, da. Her har vi tannkrem. Tannkrem. Tomt er det også litt. Jeg får putte den oppi der, så får vi se om vi får noe rart ut på det. Sånn. Hva sa du for noe? Du sa ja, en ting til, ja. Ok. Har du sett på maken? Det var det utroligste, gitt. Ja, nå må du komme i. Ja, nå har den satt seg fast til meg, gitt. Nå kan jeg pusse tennene mine, gitt. Ny tannkrem. Skal vi se. Ja, så må jeg... Hvem ringer? Hva ringer? Telefonen! Ta den, da! Telefonen er inni magen din. Hva? Hjelp! Inni magen min! Hit der. Hallo? Ja? Herr miljøvernminister? Så flott at du ringer tilbake. Hva sa du? Jeg hører ikke hva du sier. Det er så dårlig dekning. Og så rumler det i magen i professoren. Rumler i magen! Hallo? Hallo? Jeg sa jo at vi ikke skulle spise telefon. Det var jo ikke en telefon, det var jo en banan, jo. Jeg kan ikke snakke noe annet enn en sånn banan. Det må du da skjønne som en professor. Da vet jeg hva jeg skal. Hvis jeg tar den oppi resirkuleringsoppfinnelsesmaskinen, så skal vi se. Er du klar? Er du klar? Skal vi se på det? Er dere klare? Ja. Nei. Det er fantastisk! Dere